हेलो के हारे हारे हेलो शी हेलो हाय Vamos bien, madre. ¿Eh? Ja. Oh, shit, der er han på streamen, jo. Hei. Velkommen til stream. Gjerne skriv i chat hvem du er. Last change battle pass, hæ? What? Hæ? Last change battle pass? Hva skal det bety? Masse V-Bucks-greier, jo. Jeg må gå i storyen etterpå og sjekke hva det er. Jeg skal til byen etterpå og sjekke om jeg skal kjøpe noen V-Bucks. Nå er jeg på streamen, jeg har 20 meg 1 minutt, nå er jeg 2 minutter. Jeg kan skrive i chatten hvem du er, hvis ikke, så kan du bare... Det kan være at ikke du er bruker da. Hei, jeg er Endre. Ja, hei Endre. Kurset at du stikker innom. Jeg må kanskje gjøre deg til mod snart, Endre. Du er innom alle streams. Det er koselig, så jeg må snart gjøre deg til mod, ass. Hvis du har lyst til å ha mod, da. Skriv ja i chat, hvis du har lyst til mod. Bare sjekk nå. Jeg har ikke... Åh, ta den dansen der, ja. Herman? Ja. Ok, du er der. Ok, åh, oh, wow. Du måtte starte, ja. Ja, jeg måtte det, ja. Hva er det? Ja, det er synd da, fordi nå kommer vi på team. Og vinner hver runde. Det er jo lite koselig, da. Bare endgame, da, siden jeg kan... Jeg gjorde det! Jeg gjorde det! Ikke klag, da! Herre min natt! Åh, herre, mann. Jeg sa at hvis noen snakker stygt eller skriver stygt i chat, skal jeg lurer du bytte team. Jeg bytter bare. Du kan sperre folk ut av streamen hvis de skriver stygge ting i chat. Eller gjør noe sånt, så... Jeg har 2-3 mods. Jo, Herman, hvor har du spawnet du ute? Nei. Hæ? Kan du bare ringe på det? Kødde, jeg gjorde det. Jeg er under det. Så her ser du meg? Nei, jeg er under bakken. Det er bra at du ikke ser meg, for jeg har vært litt klein fordi editsa mine er dårlig. Ja, men kan du få en bande? Okay, herlig. Ja, men du kan jo bare respawne, da. Det er for endgame. Nei, det tror ikke det funker. Jeg tror jeg kommer til å spawne på samme sted. Ja, her kommer det fra. Editsa mine er helt forferdelig. Sånn. Nå kommer du med. 100%. Nei, du har ikke. Og det jeg sa. Bare endgame. Igjen? Jeg enda ikke game. Du enda ikke game, det var som lyst på nå. Sånn, jeg enda game nå. Ok, bra. Jeg må få snart gjøre dette mod da, Endre. Jeg kan kanskje gjøre dette mod etterpå. Det var fordi jeg bytta til team 7, da det teamet er så langt under, sånn. Jeg bare slipper jeg blir til team 2 nå. Ja. Jeg blir til team 2, da kommer jeg til dette spawn. Ok, bare søk start game du da. Ja. Deilig. Ok, hva var... Ja, nå funker det. ...battle royale? Men det er ikke meg, men bare lese litt chat. Hva var de battle royale... Battle pass... Er du klar? Nei, jeg vet ikke helt hva vi var. Jeg skal sjekke etterpå. Bro, jeg blir aimbot da! Du har aimbot. Jeg sørger, det her er ikke menneskelig aim. Bro! Bro!
Ta det litt rolig, Herman. Nei, jeg skjøyte jo. Ok, det var helt sykt. Det var helt sykt at jeg klarte det bare. Jeg hadde 13 oppe. Jeg har blæst det hvis det hadde gått for din akkurat, så var jeg oppe i hjørnet og bare spiller igjen alt jeg har også nå. Så er det jo. Dette er ikke menneskelig at jeg har så dårlig. Det er ikke menneskelig at du har så god aim. Det er menneskelig at jeg har så dårlig aim. Det er ingenting med oss som er menneskelig. Åh, jeg heter deg. Ok, jeg vet hvor mye liv du har, så jeg skal gå for å one-pumpe deg. Wow, du har så flaks! Ja, jeg vet det. Faller ned rett bak meg, sånn at jeg ikke rekker å snu her rundt og skyte deg. Jeg vet det. Ja, jeg tror jeg begynner å gjøre min beste akkurat nå. Jeg har faktisk begynt nå, og jeg har beste. Åja! Så koselig. Jeg ser det. Hva tror jeg? Eller, når jeg begynner nå, når jeg begynner nå, da kan du se. Da kan du se at det var bare fordi jeg gjorde mitt beste denne gangen. Det var litt sånn. Nyttig for jobbet. Det var jo koselig. Bro. Hæ? Hva var det så? Er det en som har joinet oss, eller finish meg nå? Jeg skal gjerne prøve på noe gøy. Jeg skyter deg i lufta. Jeg må sjekke et body battle pass greiene her. Herman, skal vi... Jeg tror det er noen sånne overtime challenges til neste battle pass. Skal vi gjøre de sammen etterpå? Ok, battle pass. Nei, men til neste battle pass er at du kan få de gratis. Husker du ikke siste en 8-greie? At du kunne få gratis. Ja, kan jeg få det gratis? Ja. Åh, da vil jeg kanskje gjøre det da. Ja, du får ikke det her gratis da, men du får neste, og det er same som this, oh shit. Jeg merket aimen din litt ut, det var litt bedre. Bro. Det her er litt bedre. Skal vi leave oss, skal vi sjekke de overtime-greiene? Nei. Challenge var kjedelig. Gikk å gjøre challenge, det er bare kjedelig. Ja, den er kjedelig, men liksom... Åh, jeg spiller på 60 FPS, det er bedre å spille på 200. Hvor høy FPS har du? 60. Ok, vi spiller på samme. Ja, alle PlayStation spiller av 60 nesten. Og du går for denne koken da? Jeg går for den der deilige spray-metoden, ja. Det gjør jeg som vanlig, Herman. Ah ja, oh my gosh. Nei, jeg skyter. Men ja, det var fordi at denne runden hadde ikke vært beste. Åh, koselig, jeg har to på streamen. Jeg streamer meg i snart 10 minutter. FFTWC. To på streamen? Jeg tror det er verdensrekord, Philip. Jeg tror det er verdensrekord, det er jo litt raid da. Har du fått raid? Ja, jeg har fått raid av Strandly. Nei. Det er jo... Altså 400 på streamen, men jeg har ikke YouTube-kanalen lenger. Jeg prøvde å søke deg opp, ikke sant? Før jeg måtte bare sjekke. Fordi jeg skulle abonnere på deg på skolepesten min, ikke sant? Og så bare ser jeg. Det finnes ingen spillerkanalene. Jeg er bare sånn... Har Herman slettet YouTube? Eller slettet kanalen sin? Ja, det er det jeg har gjort. Jeg har vært sånn, det her var litt trist da. Nei. Og så begynte jeg å grine i timen. Nei, da. Ok, bro. I don't wanna get that aimbot in your head, boy. Come on, bro! Se blokka da! Åh, fysøren. Du er så lite vekk. Jeg er så lite vekk nå. Jeg bare vet hvor du er, ikke sant? Altså bare går det sånn bak meg hele tiden. Det er så dritt. Hæ? Det er aimbot! Det er aimbot! Jeg lyver, ass.
Jeg må sjekke hva de der challenge-greiene er, for jeg har lyst på neste Battle Pass. Det var en sånn der bilde av masse sånn 13.000 V-bucks eller noe. Skal sjekke om det finnes en gratis 13.000 V-bucks, hvis det finnes det. Jeg blir glad. Ja, så moro da. Hæ? Så gøy da. Ja. Hvis det er gratis 13.000 V-bucks. Bra. Jeg med blank sniff. Blank sniff? Og sniff dog? Blank sniff? Sniff dog. Blank sniff og sniff dog, hva er det? Nei, hvor... Det er sånne battle pass greier her, ja. Jeg må sjekke. Er det noe overtime challenges jeg ikke har gjort? Eller jeg vet jo at jeg har... Den har jeg jo... Rip versus... Sludgy. Jeg må egentlig gjøre den her. Earn gold challenges medals by surging chests, llamas or supply drops. Ok, den skal jeg gjøre. Destroy slurp barrels, slurp trucks and slurp siles. Ok, Herman, kan du live eller? Jeg har live. Ok, kan du kikke i Philip, fordi det vi må gjøre på duo, og han ikke tilbake. Jeg tror ikke jeg var så joina. Ikke en gruppe. Jeg tror ikke. Skal du joine en gruppe? Hvilken gruppe skal du joine da? Å, oh, Mildre. Mildre. Join your party. Tick BTV. Backsclay. Hallo, Backsclay. Å, oh, Backsclay. Bra. In a little duo march. Hallo. Har noen av dere lyst til å være partneren min i sånn der fashion show? I hva da? Fashion show? One on one. Du kan si det en gang til. Hvem er egentlig Hagabag et eller annet? Hagabag et eller annet? Ja, jeg er Hagabag et eller annet. Ja, hvorfor heter det? Hagabag. Jo, Bax Clay. Bax. Jeg er en som har vært på custom games av hans. Så adla jeg han, og så aksepta han friend requesten min. Oh my gosh. Sorry, bare skjermen blir litt skjult nå. Jeg vet at skjermen blir skjult akkurat nå. Jeg skal ta det bort snart. Sånn, der, bare vent litt. Sånn. Der, ja. Sånn. Oi. Ingen så der. Ingen så Prague. What? Snart. Ta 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 ta. Ok, Endre, du kan joine meg hvis du vil. Hvis du har det her, det skin jeg bruker nå, eller dame Skull Trooper, så kan du være med. Fordi vi skal være sånn her duo med Red Knight Backpack.
Jeg må kanskje huske å ta på du, da. Sånn der, da. Jeg har ikke skin. Har du ikke? Ok. Skal bruke det her skinnet her. Skal easy bruke backpacken her. Og så til det så skal jeg bruke den. Det er stygt. Og så skal jeg gjøre, og så skal jeg gjøre sånn. Skal danse den dansen her. Den pen som bare ben. Men det skinnet her er egentlig kult, da. Skal bruke det skinnet her, altså skal vi ikke ha den backpin. Da skal vi ha i sin veldig stygg backbling. Kanskje vi skal ta den styggeste backblingen vi har. Den er dritstygg. Men den her er også stygg. Men det passer litt bedre til. Jeg tror det blir den. Altså, de stygge pickaxene der. Altså, da kan vi gjøre sånn. Tulla, vi skal gjøre den. Nei, den. Og vi kan gjøre den. Eller vi kan gjøre den her, da. Den her var fet, da. Jeg har litt lyst til å gjøre den her. Du kan sikkert prøve å komme i samme game som oss, da. Du skal ha det styggeste skinnet, styggeste backblingen og styggeste pickaxen. Gitt å dra på. Kanskje jeg skal gjøre den her. Har du iconic? Nei, jeg har ikke iconic. Men Iconic er ganske kult skin, da. Jeg har litt lyst på Iconic, egentlig. Det er skikkelig kult.
Det er favorittskinnet mitt. Det er koselig hvis det er favorittskinnet ditt. For det er et veldig kult skin, jeg elsker det. Skulle ønske at jeg hadde det, men det har jeg ikke, for jeg har ikke Samsung Galaxy S10. Jeg har iPhone 6S. Nei, Samsung. Nei, iPhone 6S. Men Samsung 6S, har du hørt? Spille solo. Nei, det er duo, Phil. Så ta duo og start på Phil. Og så skal du ha stygt skin. Stygt skin. Ok, det er one by one. Det er one by one. Torskan, jeg har torskan. Jeg har torskan, og ligner på meg torskan, torskan, torskan. Tor han liker torsk, det er hans favorittfisk. Det er en skikkelig god fisk, en god fisk, en god fisk. Jeg liker den også, også, ja også. Det er en skikkelig god fisk, jeg har god fisk, jeg har god fisk. Må få synge, det er litt rart. Du er som torsken. Du ligner på han torsken. Han Torstein, han Torstein. Jan Torstein. Faktisk. Det er et navn nå. Jeg må sjekke hva slags tema det er da. Det kan hende at det ikke er stygt skin nå. Hvis det er scary, så tror jeg kanskje jeg tar det her. For det her er ganske scary skin. Hvis det blir nasty skin, så skal jeg kanskje ta det. Hvis det blir juleskin, så maybe jeg tar det. Blir det bare et random skin, så kanskje jeg tar et random skin. Oi, hallo, to stykker på sju. Det er koselig. By the way, det er duo, det er kust, nei, det er fashion show. Det er duo, Phil. Party right from Philip.
Hallå fru Filip. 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 Ja. Kan du live? Jag spelar fashion show och jag streamar fashion shows nu. Och så jag vet inte vad tema är, men jag tror tema är styggt skin. Kan du göra mig till partleader bara? Och så koden är 0099. Koden är 0099 för dig som ser på stream. Kan du gå ready eller Filip? Jag prövar att finna skin. Det är väldigt, väldigt, väldigt stift. Jag tror kanske jag kör nästan likt som dig. Bara liksom... Nästan likt som dig. Jag tror jag kör... Oj, är det 24 spelare? Ja. Har du så många i streamen din? Jag har 35 abonnenter, så ja. Du har 24 på streamen din? Oh, men by the way, tema är sommar. Tema är sommar. Tema är sommar. Ja, det är i chat. Skriv vad slags tema du har lyst på. Jag har lite lyst på sommar, för då ska jag i alla fall bruka det skinnet här. Så ska jag bruka den här. Eller den där. Det här hör lite till sommar då. Ja. Alltså, pickaxe från sommar. 37 abonnenter. Ja, tack för att du skrev i chat hur många abonnenter jag har. Jag har 37 abonnenter. Tack för att du rättade upp. Jag tror jag sa 35 och så jag har 37, så... Så jag tror jag har något som är haj. Ska jag bruka hajfinnen till disken här? Nej, då tar vi inte sommar då. Nej, vi tar inte sommar. Jag tror vi ska ha... jag tror vi tar sommar. Jag tror det är... Jul eller stygt. Jul eller stygt, jag vet inte. Vad ska vi bruka? Ska vi ta jul eller stygt? Det är väldigt stygt. Ja, tema blir stygt igen då. Okej, okay, mesteparten säger stygt, så då blir det stygt. Tema stygt. Sånn, jeg bruker det her, ja. Den kombon her er dritstygg. 29, det er koselig. Og så jeg vet hvertfall, jeg skal danse den her dansen. Den her dansen skal jeg danse. Eller den her skal jeg danse. Hvis jeg kommer videre. What, okej. Okay. Den lærte seg litt. Han, okej. Den är bra. Vad då syns du skinnet mitt är bra? Sånt här. Det här är inte bra skin. Det är ett stygt skin, stygg backpack. Och den pickaxen här i tillägg, det är stygt. Och syns jag dansar den här dansen här till, det blir ju ännu snyggare. Så var det queue upp allesammans. Ready up. Koden är 0099. Koden er 0099. Jeg håper at alle sammen hørte meg. Koden er 0099. Jeg skriver ikke i chat. Dansen er kul. Jeg vet at dansen er kul, men det passer ikke til skinnet mitt. Dansen er dritkul, men det passer ikke til skinnet. Skal jeg danse stygg nå, skal jeg danse den her.
Jeg tror jeg kanskje skal danse de her. Ok, nei, jeg har ikke Iconic, ok? Det er forstått nå, ikke sant? Har ikke Iconic. Har ikke kjøpt Iconic. Lukker opp. Den er kul, da. Men maybe jeg tar den her. Den her er stygg. Eller kanskje jeg skal ta den. Den her. Den her er stygg. Bare ta den du vil. Ja, ok. Jeg skal bare ta den jeg vil, jeg. Jeg skal kanskje ha meetup etterpå, klokka... Jeg skal spørre mamma når vi skal til byen. Da skal jeg kanskje ha meetup. På farmansredet, utenfor GameStop, skal det kanskje være meetup. Og så skal vi shoppe litt, og så litt sånn, så... Hvis du har lyst til å komme og møte meg der, så er det bare å gjøre det. Det er etterpå, i ettermiddag, kanskje etterpå, jeg vet ikke, jeg må ringe mamma og spørre. Ring mamma over høyttaler. Hallo? Christian? Hallo, Christian? Kan du spørre mamma når vi skal til byen? Hæ? Kan du spørre mamma når vi skal til byen? Når er vi skal, mamma? Hæ? Mamma, kan du spørre mamma? Ok. Så om en halvtime, da. Ok, men dere kan være der om en halvtime, time. Hvis du har lyst til å være der. Jeg kan ikke komme, jeg skal i bursdag. Ok, greit. Hvis ikke du kan komme, så kan du i bursdag, greit. Da vet jeg det. Jeg må bare sjekke. Jeg kan ikke komme. Speedghost yte. Speedghost. Vi må snart starte game. Jeg vil starte veldig snart game. Philip må komme tilbake. Så vi kan starte game. Vi starter match veldig snart. Philip skal bare komme tilbake. Og så tenker jeg at vi starter ganske snart. Ja. Jeg har litt lyst til å kjøpe V-Bucks i dag. Jeg har lyst til å kjøpe den her, men det tror jeg ikke jeg får lov til. Ok, jeg tror Philip er tilbake nå, så jeg starter. Bare vei. Jeg tror ikke jeg får lov å kjøpe den da. Kanskje jeg skal kjøpe 1000 V-Bucks. Kanskje jeg skal kjøpe 2800 V-Bucks. Ingen vet. Og jeg skal kjøpe neste Battle Pass, tenkte jeg. Og det kommer om 5 dager. 5 dager er neste Battle Pass. Sorry for airrapen, men jeg bare er så hypet for neste Battle Pass. Jeg tror det blir dritfett. Never gonna give you all, never gonna let you down. Take a dummy now. Chase you. Ok, her er en annen død. Ok, jeg og... Hæ? Nå da? Fredrik, kan du skrive chatten om du er i gamet? Fredrik, kan du skrive chatten om du er i gamet? Skriv jeg er i game, hvis du er i game vårt. For det er 38 folk. Hei, du, vi skal hoppe her. Kommer du, Philip? Du, Philip, vi kan legge litt. Ok, du, ikke drep da, det er ikke lov å drepe, de som dreper blir... Hallo? Men jeg spiller med Philip, vent til Cornelius. Neida, åh, tusen takk.
Og du har fått minus attack. Fighter, really? Har det vært folk på deg og skyter på deg eller noe? Ok, stikk ned der nede da. Stikk ned hit. Det er der nede Custom Game skal være. Raider her. Og greia her er stygt skin. Han må dø. Philip, det er ikke jeg som har dette custom game. Kom tilbake. Ja, ikke akkurat det her custom game, for her er litt for mange. Jeg har tre på streamen min. Det er litt jente mye. Løp, løp, løp! Folk dreper, folk dreper, folk ødelegger og dreper. Ta kortet ditt. Jeg har 50 jobb. Du kan bruke ut din headset litt, eller? Philip, jeg hører ikke hva du sier. Hallo? Hei. Er det bedre nå? Ja. Det fungerer ikke. Sånn. Jeg bare lever matchen. Hvis du ser streamen din, så lever nok de også. Åja, nei, han bare reporter, han spekterer. Liv. Ha liv også. I kill sa den. Det er så kjipt når folk gjør sånn. Jeg vet det. Nå bytter han sikkert kode på. Jeg tror han har samme greia. Jeg inviterer en annen, eller... Nei, du vil ikke gå og spille med... Nei, jeg spiller med deg. Asj. Koden er 8-8. 9-9. Ok, jeg trenger ikke skrive den inn. Nei, vet jeg. Så kan jeg få med den her på skolen en gang. Jeg sier det på streamen. Bonnie.
har custom gym, men vi dytter med en gang. Fight. Fight. Da er det lov å drepe med en gang. Du, det er vanlig custom games. Jeg bytter skin. Du, det er vanlig custom games. Hallo, det er vanlig custom games også. Kode 8899 88 99 88 99. Vent litt, ok. Så jeg må bare sjekke. Hva er det her? En ny up. Ny up outfit. Shit, ok. Det var bildet av... Hva er teamet? Hva er... Hva går du ut på? Season. Tell pass season. Åja, den her. Hva? Okay. Hva er teamet? Det er ingenting. Det er vanlige custom games. Over level 100. And haven't about the chapter 2 season 1. Så det er om å gjøre kille hverandre? Ja, and get all OV some rewards and 1200 V-bucks back instantly. Ok, hva betyr den der last change battle pass over level 100 and haven't about chapter 2 season 1 battle pass upgrade today and get all the awesome rewards and 1200 V-bucks instantly. Du over level 100? Du er level 100 og du har ikke battle pass. Ja. Og da kan det hende at du skal få 1200 V-bucks. Hæ? Da kan det hende at du kan få 1200 V-bucks gratis. Fordi jeg er over level 100 and haven't bought chapter 2 season 1 battle pass. Upgrade today and get all the awesome rewards and... Hvis jeg kjøper det nå, så får jeg det. Ja, da burde du kjøpe det. Men hvor skal vi lande? Er det noe sånn at man ikke kan kille hverandre før den sirkelen? Nei, bare drep den en gang. Okay, vi lander kan... litt safe. Ja, vi lander veldig safe. Ok, kona 8899 i neste season. Og der i neste sesong, hvis du kjøper nå, så får du det neste season. Jo. Hva var det? Mm. Siste sjanse, battle pass. Men hva er det den nye OP outfit? OP outfit? Nei, det vet jeg ikke, ass. Sånn jeg starter game nå. Da kommer vi inn i game. Neste season, jeg tror. Ok, du bare tror det, du vet ikke. Jeg tror det er nå at du kan få 1200 V-bucks nå, og så kan du spare dit neste sesong, og så kjøpe gratis hvis du kjøper battle pass nå. Få 950 V-bucks, og jeg skal kjøpe... Og jeg skal til byen etterpå. Og jeg skal da skal jeg i hvert fall kjøpe V-Bucks card, kanskje. Fordi, hvem har ikke lyst på V-Bucks, liksom? Alle har lyst på V-Bucks. Selv om det er veldig waste av penger, da. Fortsatt. Ok, jeg vet ikke om det fortsatt er vanlig screams, eller... Jeg vet ikke om det er screens. Vi kan bare se om noen hopper. Det er bare vanlig game. Alle hopper ut nå. Ja. Skal vi lande Frenzy? Ja. Vi lander Frenzy. Jeg spiller på kontroll. Gjør du? Ja. Er du bedre på det? Nei. Men jeg blir nok det. Siden... Jeg tror ikke jeg blir bedre på å bygge, men aimen min, den blir bedre. For jeg merker at aimen min er helt syk. Den er for god til å begynne med, liksom. Men du, bare, han landet i Salty Springs. Han landet der borte. Ok. For han er så dum, han skjuler ikke skjermen sin. Jeg er en inn på streamen min nå, ikke sant? Så jeg trenger ikke å skjule skjermen min, for han pleier ikke å streame seg på meg. Men liksom, han har jo sånn 30 på streamen. Ikke sant? Han burde skjule skjermen, men han gjør ikke det.
Han har så forsøkt. Ja, fordi han kommer vel til livet hvis han dør. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror han spektater. Fordi der er custom games, ikke sant? Der er ikke vanlig som der fashion show, sånn som vi spurte i sted. Men du, et tips. Når du er i build fights, så bruker du PC. Men når du er i vanlig long range fight, så bruker du controller. Fordi det er mye bedre å bygge på PC. Det gjør jeg selv. Jeg ser om de er gode, eller om jeg klarer å ta dem på. Kontroll. Å, jeg har fått hele sopa. Ja, ah, shit. Pengen min ligger på 5 på måneden. Det, det er litt for mye. For meg, jeg skal bare ta den. 60 FPS. Pengen er på 50. Det er koselig. 120 FPS. Ja, det er mye bedre å spille på 120 enn jeg spiller på 60. Nettopp ny PC. Har du nettopp fått en ny PC? En måned siden. Ja. Naboen min har en PlayStation som er sånn 7 år gammel. Og det er PlayStation 4. Jeg er bare ute på PC. Ja. Drar... Oh, lol! Han hitter nesten seg selv med granat, jo. Han er så dårlig. Seriøst, han prøvde å kaste en granat ut av en dør, ikke sant? Og så bomma han. Han klarte ikke å kaste ut døra en gang. Og så treffet han. Jeg kan ikke holde inn i soka. Hva da? Kan du holde han? Banner på soka. Jeg kan egentlig ikke det. Ja. Jeg skal gå og fiske. Jeg tror nok ikke at jeg kan det. Jeg kan nok ikke det. Da må jeg droppe rocket launcher, men... Åh, jeg fant launchpad, by the way. Åh, nice. Jeg elsker launchpad, ass. Og det er overpower. Det er grunnen, dere, på stream. Det er grunnen for at jeg ikke drakk Big Shield med en gang. Det er grunnen. Så du, jeg fant et Big Shield i forrige chest, og så i neste chesten, gjett hva jeg fikk der da, jeg fikk minis. Det er grunnen for at jeg ikke drikker Big Shield med en. Legendary. Legendary. Oh, nice. Let's go. Nå skal vi det er minis. Ok, jeg stekker minis. Der ja. Jeg går fisse, går. Det der var en trash edit. Fy. Ok, du, jeg tar harpoon gun her, og så dropper jeg i rocket launcher. Det er viktig med harpoon, så jeg klarer, men jeg ja, det er overpower. Jo, Fredrik, skal jeg prøve å bare skyte litt fjorden bortover? Det er gøy. Sånn. Kan du holde to flop-offs? Da må jeg droppe minis. Ja, men jeg dropper minis, eller? Nei, jeg skal fiske mer og se om... Okay. Jeg dropper snart her på bunnen. Og jeg skal bare fiske for å få flop-offs og sånn. Ok, bare fisk sånn at du kan droppe harpoonen din, altså. Akkurat. Så jeg har ganske lyst til å ta som gjerne. Og da kan du få masse fisk. Hallo. Sånn 4 flop-offs har jeg nå. Jeg skal fiske litt mer.